Hei opp, Malla, vi er her igjen. Vi snakket litt om Quarry sist, og jeg skal vel lage deg veldig sikker på om vi kommer til å få det i gang nå i denne episoden. Skal vi se, det var tydeligvis feil. Skal vi se. Ja, det var de som hadde byttet på. Så. Oi. Men nå har jeg iallfall fått vekk litt fått gjort litt plass i batteriet vårt. Det var voldsomt til lyder, da. Må sjekke. Der har vi en creep. Ja. Jeg begynner å bli litt sugen på å få i gang ja, det var feil. Skal vi se. Sånn. Ja, vi kan begynne med voldsomt der, ja. Jeg er litt sugen på å få i nei, det er feil. Jeg roter ganske mye nå. Sånn. Ja, jeg har lyst til å få i gang Quarry, men da trenger jeg en en motor, og så har jeg lyst til å få i gang sorteringen. Det var derfor jeg hev de steinene i, fordi jeg har tenkt å bygge på en etasje her. Jeg tror jeg skal ha ja, jeg kan vise litt. Skal vi se. Her hadde jeg egentlig tenkt jeg skulle ha ja, jeg tenkte egentlig jeg skulle ha noe sånn som dette her. Med tønner sånn. Og så tenkte vel å ha to etasjer. Du må sånn. Og så kanskje noe sånn. Ja, og så nå kom de feil vei, da. Også noe sånt. Men du ser det at det ble ganske trangt. Jeg tenkte faktisk jeg skulle ha to utenpå hverandre, sånn at det ble litt sånn ganger for du gikk og hente ting. Men det føles litt sånn innestengt og trangt ut. Så jeg skal i stedet ha tønner rundt veggene. Og så kan det være jeg setter opp en sånn øy eller to med tønner. Altså at det for eksempel står ja, for eksempel 4 eller 6 tønner eller litt sånn. Og så med sortering. Men mest sannsynlig så blir det vel bare rundt veggene her i hvert fall. Og så er det en del ting som ja, sånn som det her. Sånn. Altså frø og saplings og sugarcane og drops og sånn. Det har jeg lyst til å ha i andre etasje. Og så har de viktige tingene her. Byggematerialer, metaller og sånne ting. Ja, skal vi se. Vi kan ta de her tønnene. Ja, jeg kommer til å fjerne tønnene i hjørnene. For der skal det gå rør til distribusjon. Ja, jeg har drevet og hentet litt kull og andre ting.
Og det er en god grunn til, nemlig at jeg trengte å lage noe her. En sånn silicone ball. Og nå har jeg laget den allerede da. Litt som i fjernsynskjøkkenet. Skal vi se. Skal vi ta og lage et par pinner. Jeg tenkte vi skulle ta og få laget en sag. Hadde jeg ikke mer gull enn det? Jeg har en del år. Skal vi se her. Nei, jeg begynner å gå tom for gull. Og det er jo ikke bra, for nå skal jeg faktisk bruke alt gull jeg har på diamanter, for jeg trenger to diamanter til sagen min. Det går an å lage sag av andre ting, men da kan ikke du kutte alt. Så jeg synes det er greit å bare lage en diamantsag. Se her, du kan lage det ut av med bare jern, men du kan lage det med sapphire, ruby og chainsaw. Kanskje det kan være artig å lage litt senere. Angel og så, det vet jeg ikke hva er. Men det så jo ganske kult ut da, så det må vi sikkert lage en gang. Hva kan det brukes til da? Ja, det må jeg finne ut av etter hvert. Men det blir vel ikke en av de første episodene. Sånn, skal vi ta den silicone ball og lage wafers. Og så skal vi ta, den ut igjen. Og så skal vi lage noen red-dopped wafers. For vi skal komme i gang med filtre og sånt etter hvert. Ja, vi slenger på litt mer. Ja, sikkert en og en, tror ikke det? Brukte han mer, jeg tror han brukte mer redstone enn. Ja, jeg begynner også å gå litt tomt på redstone. Men nå trenger vi litt pistons. Skal vi se, det er 8 redstone vi har da. Da kan vi lage 8 pistons da. Ja, da blir det 7 i stedet. Sånn. Og vekk sånn. Plukker det opp. Og kanskje vi kan lage filter med en gang. Ja, da trenger vi gull, ja. Da skal vi ta. Altså det kommer jo til å bli 42 gull. Så det er vel ikke noe sånn stor krise. Bare, vi står ikke på hele tiden nå. Så så den har rukket av, føler jeg så godt. Men disse her kan jeg i hvert fall lage om til Stonebricks, så jeg har det. For det skal jeg bruke her borte. Det kommer jeg til å gjøre utenom episoden. Og så må jeg ha en annen form for stige, eller ja, tror jeg. Ja, da må vi vente med. Så vi ser om vi kan begynne på engine da. Jeg tenkte jeg skulle lage en combustion engine. Ja, det ser jo ganske greit ut. Stone, da var det vei. Var det iron eller stone? Skal ta og se en gang til. Iron. Skal vi se. Da blir det vist bare en combustion engine akkurat nå. Skal vi se om det er jern liggende klart. Nei. Thank you.
nå går det med en helt annen hastighet. Jeg har skrudd ned lyden, så jeg håper at lyden fra maskinen ikke skal være for høy, sånn at jeg slipper å justere det i etterkant. Nå har jeg drevet å skrudd ned lyden fra spillet og opp lyden fra stemmen min, for jeg snakker jo litt sånn lavt. Jeg håper at jeg kan ikke slippe det. Jeg skal bare hive det inn her, sånn. Det kan nemlig ta to ting om gangen. Messeriteren kan vi bare ta en ting om gangen. Med enkelte oppskrifter man kan bruke begge slottene på. Sannsynligvis ting som denne her hva var det het? Kopper, ikke kopper, men brass og sånne ting som bruker kopper i utskriften. Så bare tenkte jeg skulle nei, det kan jeg jo ikke. Da gjør jeg sånn. Så jeg har litt i denne plass. Det hjelper vi ikke. Ja, se hva vi kan bytte vekk. Den kan vi bytte vekk. Vet du sånn, ok. Snowball, den laget jeg i presseren. Jeg drev å undersøke litt. Jeg skal lage noe sånn her en sånn her kompressor. Nei, ekstraktor. Som er liksom bedre enn den jeg har nå. Og da måtte jeg først lage en electrolyzer. Så drev jeg og undersøkte litt hvordan jeg skulle lage en electrolyzer-cell. Ja, jeg fant noe ut av det da, men det var ikke med eksperimentering. Det var fordi at jeg etterpå fant det ut på nettet da. Så kan jeg bare gjøre de om. Og ja, skal vi ta og lage combustion engine. Vi kan lage et par stykker når vi først er i gang, og vi har jern til det. To glass og jern på toppen. Sånn. Det skal jeg bruke til quarryet, Er det noe annet? Oi, der hadde jeg jo... Ja, det var det gullet jeg laget nå. Så vi kan hive fra oss litt. Her har vi litt resultater av denne eksperimenteringen vi gjorde, i tillegg til den snøballen. Så nå begynner det å bli litt mange forskjellige ting jeg har. Så jo før jeg får opp sorteringen, jo bedre er det. Så tenker jeg nå. Hva skal vi... Da er vi combustion engine. Vi har quarry. Og i sekken min, eller i skuffen der. Her har vi phase transport pipe som vi trenger. Cobblestone transport. Vi har for så vidt det meste vi trenger da. Tror vi skal ta og lage en iron chest, og lage fast en vanlig kiste, og omringe den med ja
ikke husker hvordan det blir gjort. Sånn her. Klassisk. Så da er det allerede gått et kvarter. Spennende å se hva vi treffer på her. Ja. Oh, ja, her ja. Her har du her er midlertidig taket på denne plattebygget, og så har jeg laget en diger søyle av lava. Men jeg tror rett og slett jeg skal begynne å bygge litt her i andre etasje. Det er godt mulig å lage bare en sånn delvis andre etasje, og så tror jeg skal ha en tredje etasje, og i tredje etasje der skal selve sorteringssentral bli da. Sånn at først og andre etasje der oppbevares tingene mens de sorteres i her. Så da når jeg har bygget litt videre, så kommer jeg tilbake, og så skal vi ta og få sorte opp Chloe i neste episode. Det må nok være fint. Så til det så sier jeg tuddelidu og pip pip.